questions. Hello, my name is City 2, welcome to my first vlog. Yeah. Hva jeg kan si? Tror jeg at jeg var ikke noen film enn fordi at jeg hadde så mye annet ting, for eksempel lekser eller trening. Ja. Det er bra at jeg har sagt om trening. Jeg har akkurat noen trening. Så, ja. Den siste vekken vi hadde om, vi hadde kamp på søndag mot, jeg skal ikke si mot Ken. Men jeg spilte på Coraline. Hvis dere vet ikke hvor er Coraline da, dere kan se på maps. Ja. Her blir bildet av det. Ja. Yes. Jeg må springe til trening, for jeg tror jeg kom for sent. Og så steg. Og så ble mye regn. Ja, så. Så da vises etter trening. Ja, jeg kom etter trening, ja, og så, det var ikke så, det er ikke så vært veldig vanskelig, men det sikkert blir greit. Ja, hvis noen synes at dette filmen var greit, så tenk dere like, subscribe, og kommenter, jeg er ferdig, adieu.